Et uforklarlig fenomen er observert flere steder i verden. Tusenvis av fisker er funnet døde. Det er fremdeles ikke funnet noen forklaring på den verdensomspennende fiskedøden. Vi får stadig... Eksperter over hele verden er enige om en ting. Ingen har noen gang sett noe lignende. Ok, brogermann. Jeg har med meg noen fisker. Bra. Vi undersøker det med en gang. Bomber og granater, der er du jo. Oh, så fint å se deg, ja. Du har jo hørt om hva som har skjedd, hæ? Spørsmålet er hva vi skal gjøre nå for å få veta mer. Ja, det er vel like bra at jeg undersøker noen fisker med det samme nå, hæ? Ja, ja, vi har mye å gjøre. Det er like bra at vi setter farten opp. Vi kunne bygge et skikkelig laboratorium her på øya. Da kunne vi utforske dyret og plantene i havet enda litt bedre. Og det kan nok trengs. Jeg tror nok at det er en hel del som vi må undersøke før vi finner svaret på det vi leide etter. Ja, da setter vi i gang med snekringen. Ja du, jeg har hørt mange røverhistorier om forskjellige sjøuhyrer, men hvem vet, kanskje det er et snev av sannhet i det. Jeg kan godt grave fram noen gamle historier. Og se om de kan gi oss noen ledetråd til hva som drepte alle fiskene. Ok, ingen tid å miste. Hallo der, jeg heter Herman. Styrbjørn, som du nettopp traff, det er storebroren min. Han kan være litt brysk av og til, men han mener ikke noe vondt. Så fint at du kommer og hjelper oss. Jeg bare må finne ut hvorfor alle de stakkars fiskene døde. Jeg synes vi skal sette i gang. Jeg lurer på om jeg skal bygge en dykkeklokke. Det er en slags hul kule i stål. Tanken er at man skal kunne sitte inne i kulen og se ut gjennom et vindu, og så senker man den ned i havet fra en båt. Jeg tenkte vi kunne undersøke stedet der alle fiskene døde ved å se under vannet med en sånn dykkeklokke. Hva sier du? Jeg setter i gang med dykkerklokken øyeblikkelig. De beste fiskeplassene våre er forgifta, og ingen vet hva som er skjedd. Vi må finne ut hvorfor fiskene er døde. Først må vi undersøke noen fisker, og deretter så bør vi reise ut og ta en kikk på plassen der vi fant dem. Vi må nok bygge et laboratorium også. Det trengs absolutt i forskningsprosjektet vårt. Ja, stig på, stig på. Velkommen til fyrtårnet. Her kommer vi til å oppbevare alle forskningsresultatene. Når vi har undersøkt noe, så skriver vi en rapport om det vi har kommet frem til, og så lagrer vi rapporten her. Hvis du skulle glemme noe, eller hvis du bare vil sjekke en sak, så er det bare å komme her. Hallo, jeg er ferdig. Nå er jeg ferdig med dykkeklokken. Ja, den fungerer akkurat som jeg hadde tenkt. Jeg er veldig sugen på å dra ut med båten og teste den. Er ikke det på tide snart? Hallo, hallo? Hei, og velkommen til det nye laboratoriet. Jeg heter Doris,
og forsker på det meste som har med hav å gjøre. Jeg pratet nettopp med kaptein Styrbjørn, og det virker som om vi har en stor jobb foran oss. Hva synes du vi skal begynne med? Hvis vi skal kunne løse saken med de forgiftede fiskene, må vi lære oss mer om dyrene i havet. Jeg kan begynne med pattedyr, så kan vi fortsette med fugler og fisker etterpå. Hva synes du om det? Selvsagt! Ja, gi meg noe nytt å bi deg. Hallo, hallo! Ja, du! Du skal høre mye for øyrene dette av. Jeg har lest ei og annen saftige historie om sjøuhyrer, det kan jeg fortelle deg. Ta en titt i rapporten, så får du se selv. Ja, som du ser så finnes det mange gamle historier om underlige sjøuhyrer. Jeg har ikke funnet noe som kan forklare hvorfor fiskene har dødd, men vi kan sikkert få bruk for disse gamle skrønene en gang i fremtiden. Jeg bør vel undersøke noen fisker nå med en gang. Kanskje vi kan finne ut hvordan de dødde. Ja. Det er vel like bra å sette i gang da, eller hva sier du? Skibohoi! Nå skjer det saker og ting. Et laboratorium, det kan virkelig trenges. Og Doris, den nye forskeren vår, virker veldig dyktig. Jeg har forsket ferdig. God dag, god dag. Nå har jeg undersøkt de stakkars fiskene, og det var ikke særlig oppløftende, det kan jeg fortelle deg. Nei, vi ble vel ikke så mye klokere av det der. Den ukjente giften virker utrolig mystisk. Hva kan det være? Hæ? Jeg synes han Herman skulle dra ut til plassen og undersøke han ved hjelp av dykkerkuler. Vi ble jo ikke så mye klokere av å undersøke de døde fiskene. Nei, jeg tror vi må lære oss mer om hvordan dyra i havet påvirkes av oss mennesker. Sånn skal det lyde! Velkommen ombord! Jeg tenkte at nå som Styrbjørn har undersøkt fiskene uten at vi har blitt særlig mye klokere, skulle jeg kunne dra ut med båten og teste den nye dykkeklokken. Kanskje vi finner svaret på fiskemysteriet under vannet. Er det ikke like greit at jeg stikker og sjekker? Kom og se på rapporten. Da. Der er du. Nå er jeg ferdig. Jeg har studert pattedyrene i havet og skrevet en rapport til deg. Ja, det var litt om pattedyrene i havet. Nå kan jeg fortsette med andre dyr og studere fugler og krypdyr som lever ved havet. Men hvis du vil, kan jeg fortsette med pattedyr og forske mer på hvaler. Som sagt, jeg kan fortsette forskningen på pattedyr og ta for meg havets kjemper, hvalene. Hva sier du til det? Da setter jeg i gang! Heisan! Nå har jeg lest masse om miljøforstyrrelser. Og jeg har kommet frem til det at vi mennesker faktisk truer livet i havet på flere forskjellige måter.
Dette virker alvorlig. Jeg lurer på om vi ikke burde fortsette å forske mer på de forskjellige typene miljøødeleggelser, hæ? Olje som havner i havet er slett ikke bra for dyra. Hvis vi skal undersøke miljøødeleggelser nøye, bør vi nok ta en kikk på oljeutslipp i havet. Det burde gå an å finne en måte å ta hånd om olje på. Forske og fundere. Jeg gjør et forsøk. Mayday! Hjelp! Jeg er i dykkerklokken, og det er noe som skjer. Mayday! Hører dere meg? Jeg synker! Bomber og granater! Det har skjedd noe med Herman sitt skip. Håper det ikke er alvorligt. Vi må gi oss i vei og hjelpe han, og nå med en gang. Det haster. Vi må skynde oss og hjelpe Herman. Jeg forstår ikke hva som har skjedd. Han er jo en erfaren sjømann. Ja, vi har ingen tid å miste. Vi må komme oss av gårde. Vi må gi oss i vei og redde brommen. Vi har ingen tid å miste. Hvis det har hendt noe med båden hans, så er hvert munn i. Nå er vi for langt mot nordvest. Vi er for langt vestover. Jeg tror vi har kommet for langt mot sydvest. For en katastrofe! Har man sin både vekke? Og det er bare skrot igjen, det kan ikke være sant! Hva er det som har hendt? Nei, vi anker en bøye her, og så reiser vi hjem. Vi må holde hovet kaldt og tenke ut hva vi skal gjøre. Det er noe mystisk på gang. Dette er forferdelig. Brommen er vekke, og det er bare skrot igjen av båden hans. Men vi må ikke miste modet. Herman kan godt ha klart seg hvis han var i dykkerkula si da skipet sank. Men nå må vi skynde oss å finne han. Først må vi finne vraket på et vis, og deretter så må vi rett og slett undersøke det. Hvordan skal vi klare det, tror du? God dagen. Du er her rett som det er for tida. Olje som havner i havet er slett ikke. Alle mann på dekk! Hva er det du forlanger av en gang? Det her ser bra ut, men jeg trenger mer tid. Jeg har forsket ferdig. God dagen. Jaha, da var jeg ferdig med forskning og om oljeutslipp. Det er ikke lite olje, så havne i havet skal du vite. Tenk at en del kapteiner skyller oljetankene sine ute til havs sånn at olje havner rett ut i havet. Du kunne bli så forbannet når du tenker på det. Vet du hva? Jeg har fundert på om vi kan hindre olje fra å nå land. For det er jo nettopp i strandområdene at olje skader så utrolig mange dyr og planter. Tenk om vi kunne utruste båten for å ta hånd om oljeutslipp. Hva sier du til det? Hæ? Ja, jeg har jo fundert på hvordan vi skal hindre olje fra å nå strendene. Og jeg tror at vi skulle kunne bygge en type bøyer som vi kan ringe inn oljeflekken med. Når olje er innfanget, sånn at den ikke kan spre seg, kan noen andre komme og pumpe den opp? Hva sier du? Vi kan kanskje tjene en slant også ved å hjelpe til sånne oljeutslipp. Samtidig som vi redder miljøet.
Jep, da ruster vi opp denne gamle holken. Nå jeg ferdig! Hei! Nå har jeg holdt på med valforskning en stund. Visste du at vi deler valene inn i tannvaler og bardevaler? Ja, du får ta en kikk på rapporten, så får du vite mer. Jeg håper du likte rapporten min. Jeg legger den i forskningsarkivet, bare sånn at du er klar over det. Det er lett å glemme en del dyr når vi tenker på havet. Nemlig fuglene som finnes i luften over og på strendene rundt havet, og også krypdyr. Burde vi ikke forske litt mer på dem, også for å gjøre jobben ordentlig? Da setter jeg i gang! Nå er det ferdig, snekra! Ja, da har jeg konstruert en utrustning som gjør at vi kan forhindre oljeflekker fra å spre seg. Dette utstyret kalles for lenser, og når vi legger de ut rundt oljeflekken, så kan den ikke skylles opp på land. Det er voldsomt enkelt. Nå kan vi påta oss oppdrag med å hjelpe folk å få bukt med oljeutslipp. Jeg skulle likt å lære meg mer om de forskjellige verdenshavene. Hvis vi skal kunne finne ut hva som har skjedd her, da må vi nok kunne en hel del om verdenshavene. Forske og fundere. Jeg gjør et forsøk. Hva er det du forlanger av en gammel sjømann? Jeg er ikke ferdig på en god stund ennå. Pum! Hva er det du forlanger av en gammel? Jeg er ferdig med rapporten. Ja. Nå har jeg studert noen flere av innbyggerne i havet, nemlig fuglene og krypdyrene. Her er rapporten. Det var litt om fugler og krypdyr. Nå er det på tide å studere de ulike fiskene i havet litt nærmere. Noe annet som er viktig, og som vi heller ikke må glemme, er plantene i havet. Hva skal jeg begynne med, synes du? Vi må ikke glemme plantene når vi forsker på havets dyr. Det er faktisk plantene som er grunnlaget for nesten alt liv i hele havet, så dem burde vi nok bruke litt tid på. Bra tenkt! Jeg har forsket ferdig. Velkommen ombord! Nå har jeg lest en masse om havet på denne planeten. Voldsomt interessant. Jeg lærte en hele del som jeg ikke visste, til tross for at jeg har vært på havet i hele mitt liv.
Jep, da vet vi litt mer om de forskjellige havene. Hva synes du at vi skal ta fatt på nå? Ok, nå er vi fremme ved det forferdelige oljeutslippet som vi fikk rapport om. Med det nye utstyret vårt, så skal vi nok få bukt med olje. Ring inn olje med lensene, slik at vi kan redde strendene fra den svarte grauden. Forarge meg, vi har ikke flere lenser. Til med det, ja! Du har skikkelig kontroll på skuda! Nå blir det enklere å ta hånd om olja, og strendene er redda for denne gangen. Bra gjort! Ser man det? Deg igjen? Vi har fått i oppdrag å fotografere fugler. Eller en fugl, for å være nøyaktige. Det er frivillig. Men hvis vi klarer å ta et bilde av Pippippen, så får vi tydeligvis noen penger for strevet. Hva sier du? Forskningen koster jo en øyne del. Nå er det på tide med litt fuglekikking. Nå gjelder det... Den må sitte stilt for at bildet skal bli bra. Nei, vi gikk på grunn! Full fart bakover, sånn at vi kommer herifra! Den må si... Ei, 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 nå virker det som å ha skremt vekk alle fuglene. Se der, ja. Er du all... Vi har fått... Hiboy! Alt klart for nytt forsøk! Nei, det går ikke! Ta det roligt nå! Nei, det går ikke! Ta det roligt nå! Jep, der satt han! Du fikk med deg den lille rakkeren! Det er lett å forstå at vi har en ekspert med roret! Jaha, er du der igjen? Nå har vi jo bruk for lensene våre for å ta hånd om oljeutslipp, og jeg må si at den gamle skuta mi ville hatt godt av litt flerne muskler. Det ville vært flott med en sterkere motor, sånn at det skjer noe når vi setter fulle fart på maskinen. Det kan jo bli litt strabasiøst når vi skal fange inn olje, eller hva? Ok, da ruster vi opp denne gamle skuda. Hallo? Kom hit, jeg er ferdig. Nå har jeg forsket på plantene i havet. Og først, når vi har gjort det, forstår vi hvor viktige de er. Ikke bare for havet, men for hele jorden. Les rapporten, så ser du selv.
Dette var skikkelig bra! Nå som vi vet hvor viktige plantene i havet er, kan jeg fortsette å undersøke hvordan plante- og dyrelivet henger sammen. En annen ting som er interessant, er hvordan plantene bruker sollys for å vokse. Det finnes en del å velge mellom, med andre ord. Hva synes du jeg skal gjøre? Når man dykker ned under vannflaten, øker trykket. Det kan vi kjenne i ørene, selv om vi bare dykker noen meter ned. Hvis vi vil undersøke havdypet ordentlig, bør vi utdanne dykkere. Men før vi gjør det, må vi lære oss mer om hvordan trykket fungerer. Vi kan bygge et trykkammer her i labben. I et trykkammer kan man nemlig skape trykk på kunstig måte. Trykkammeret er så godt som ferdig! Byggingen av trykkammeret kommer nok til å ta litt tid. Jep, nå skuta gjort klar. Trykk! Ohoi, jaha, da har jeg bygd ferdigt. Hele motoren kontrollerte, sylindrer og turbiner og hva det nå heter alt sammen. Nå skal vi nok sette fart der ute på sjøen, ja. Geologi jo lære om hvorfor planeten vår ser ut som han gjør. Jeg tenkte at da burde jo geologien også kunne forklare hvorfor havet ser ut som det gjør. Eller hva? Skibohoi! Nå har jeg konstruert et trykkammer, så jeg klar til å begynne å forske på trykk og dykking når du vil. Planter bruker sollys til å danne stoffer som gjør at de kan vokse. Det er dette som kalles fotosyntese. Det er takket være fotosyntesen plantene kan leve, og det er takket være plantene vi mennesker kan leve. Jeg tror ikke vi tar munnen for full hvis vi sier at fotosyntesen er svært viktig. Bra! Oi, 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 jeg trenger mer tid til å forske. Jeg ferdig med rapporten. Nå har jeg forsket på hvordan plantene bruker sollys i fotosyntesen. Jeg undersøkte også hvor langt ned i havet sollyset kan nå. Ja, du får lese resten selv. Fotosyntesen er ganske smart, ikke sant? Vi gir plantene det de trenger, så gir de oss det vi trenger. Ja, da er jeg vel klar til å sette i gang med ny forskning. Ja, hvis vi skal bli eksperter på havet, kan vi jo ikke glemme fiskene. Skal jeg begynne å forske på de ulike fiskene som finnes? Da setter jeg i gang! Jeg har forsket ferdig. God dagen! Ja, nå jeg ferdig med geologistudiene mine. Visste du at bakken som går på faktisk beveger seg? Hæ? Ja, tenk for noen utrolige krefter som må til for at kontinentene skal røre på seg.
fjellkjeder og dyphavsgroper. Du grøsser bare ved tanken på det. Men nå tror jeg har lyst til å gjøre noe annet. God dagen. Du her rett som det for tida, hæ? Vi kan jo lure på om Atlantis overhovedet har eksistert. Men det er jo ikke vårt problem. Atlantis sine venner vil jo bare at vi skal komme med forslag på plasser der det kan ha låget. Nå som vi har lært oss en del om kontinentalplateauer, tror jeg faktisk at vi kunne gi deg noen tips om hvor de skulle leide. Alle mann på dekk! Da var det ferdig. Ja, nå har jeg sådd og fundert på hvor det er sannsynlig at ei øy plutselig kan synke ned i havet. Jeg ble litt leie på slutten, men jeg tenker at du greier å fikse resten så enkelt som bare det, hæ? Perfekt, jeg visste du skulle klare det. Jeg sender i vei rapporten til Atlantis sine venner. Håper de blir fornøyde. Vattnet i havet ligger sjelden i ro. Det kan en gammel sjømann som jeg bekrefte. At det finnes bølger, vet vi jo. Men det finnes også kjempestore strømmer som glir fram gjennom havet. Jeg tror at vi kunne gi den der roklubben noen bra tips hvis vi forsker litt på havstrømmer. Jeg setter i gang med en gang! Nå er jeg ferdig! Hei! Nå har jeg funnet ut hvordan vi kan dele inn ulike fisker. Og deretter gjorde jeg meg noen tanker om hvorfor så mange fisker svømmer i stim. Håper du likte rapporten. Hvis du vil, kan jeg fortsette med fisker og forske spesielt på haier og rokker. Kan det være noe? Det finnes en dyreart i havet som kalles for virvelløse dyr. En del av dem er bittesmå, mens andre er kjempestore. Maneter og blekkspruter har ingen virvler og tilhører altså denne gruppen. Skal vi sette i gang? Enig! Jeg begynner med en gang! Nå har jeg forsket ferdig! Yes, og der er du! Ja, nettopp! Jeg er jo blitt ferdig med forskning om havstrømmer, så nå skal du få se!
Det finnes både varme og kalde strømmer i havet. I tillegg til dyphavstrømmer, så flytter vattnet oppover og nedover. Ja, interessant. Både for oss og for vennene våre i roklubben. Nå kan vi fortsette å fundere på hvordan strømmene kan påvirke roturen over Atlanterhavet. Takket være forskningen på havstrømmer, så tror jeg vi kan gi den der roklubben et riktig godt forslag på hvordan de skal ta seg over Atlanteren. Skal jeg sette i gang? Sånn skal det lyde! Hei på deg! Nå har jeg forsket på virvelløse dyr og... Ja da, her har du en rapport. Bra gjort! Jeg legger rapporten i arkivet, så kan du lese den igjen hvis du vil. Ja, hva skal vi egentlig gjøre nå? Hvis du vil, kan jeg fortsette å forske på fisker. I så fall kunne jeg tenke meg å konsentrere meg om ganske store fisker, nemlig haier og rokker. Det blir vel tøft. Skal jeg sette i gang? Bra! Ja, gi meg noe nytt å bidra i. Ja, så der er du. Jeg tenkte bare å fortelle at jeg har fundert en hel del på hvordan den der roklubben skal ro over Atlanterhavet. Jeg begynte å tegne et kart, men så ble jeg litt usikker. Kan ikke du hjelpe meg med det siste, sånn at vi kan sende av gårde rapporten til klubben? Ja, men det burde jeg jo ha forstått. Det er jo klart at vi må utnytte Golfstrømmen hvis vi skal ro østover over Atlanterhavet. Men det er nok tøft likevel. FN lurer på om vi kan komme med noen forslag til hva som kan gjøres for at enkelte fiskearter ikke skal forsvinne. Jeg tror at en av årsakene til det er utfisking. Det vil si at det fiskes for mye, og at vi forstyrrer balansen i havet. Hvis vi skal presentere en løsning, så må vi nok forske litt på det først. Ok, ingen tid å miste! Nå har jeg forsket ferdig! Nå har jeg forsket på havets store rovfisker, haiene. Ja, jeg undersøkte litt om rokker også, så klart. De ser jo så tøffe ut!
Nå synes jeg at vi kan en hel del om både små og store fisker. Forskningen går fremover. Skal jeg begynne med noe annet nå? Nå som jeg har forsket på en del dyr i havet, har jeg støtt på den minste byggesteinen i alt som er levende. Cellen. Jeg tror det er ganske lurt å forske litt mer på celler. Det virker som om de er grunnlaget for både mennesker og dyr. Ja, planter også, for den del. Bra! Nå har jeg gjort det ferdig til. Jaha, det var det. Nå har jeg lært meg en hel del om hvordan fiske fungerer, og jeg tror jeg har rett. Moderne fiskebåter kan fange forferdelig mye fisk. Ja, da vet jeg en grunn til at fisken forsvinner. Nå tror jeg jeg kan fortsette å prøve å finne en løsning på problemet. Jeg kan forske videre på fiskeproblemet. Jeg tror at vi vet nok til å gi FN noen forslag til hva som må gjøres for at enkelte fiskearter ikke skal utryddes. Skibohoi! Kom og se på rapporten! Nå har jeg lært meg mer om celler. Først fant jeg ut hvordan en celle er bygd opp, og deretter studerte jeg ulike typer celler. Jeg har tegnet av flere til deg. Ta en titt på rapporten, så får du se. Det er ganske utrolig å tenke på at hele du er bygd opp av en masse ulike celler, og at cellene vet akkurat hva de skal gjøre. Men jeg funderer på hvorfor noen celler blir på en måte, og andre celler på en annen måte. Ta for eksempel hårfarge. Hvorfor er noen mørkhåret og andre rødhåret? Det skulle jeg likt å finne ut. Ja. Spørsmålet er hvorfor enkelte celler blir på en måte, og andre celler på en annen måte. Det virker som om svaret på dette ligger inne i cellekjernen. Der er det nemlig noe som kalles gener. Læren om genene kalles genetikk. Det er læren om arvelighet, det vil si hvordan ulike egenskaper går i arv fra foreldre til barn. Forskning pågår. Da var det ferdig lagt her, ja. Nå har jeg kommet med noen forslag på hva som kan gjøres for at havet ikke skal gå tomme for fisk. Du kan vel lese gjennom rapporten, så sender jeg den til FN når du har godkjent den. Eh? Ja, dette her blir de nok fornøyde med i FN. Problemet er vel bare det at det er så mange land som skal bli enige. Det pleier jo å gjøre ting vanskeligere. Ja, ja. Hva synes du vi skal gjøre nå? God dagen. Ja, her er det ikke spesielt mye å pusle med for tida. Nå har jeg forsket ferdig. Hei!
Nå har jeg lest masse om genetikk. Det er der vi kan få svaret på hvorfor mennesker for eksempel har forskjellig hårfarge. Enkelt sagt handler det om hvilke instruksjoner de ulike cellene har fått. Og jeg forklarer mer i rapporten. Ja, det er altså sammensetningen av moren og farens celler som bestemmer om barnet skal bli mørkhåret eller rødhåret. Det er jo ganske oppfinnsomt, ikke sant? Hva skal vi gjøre nå? Da jeg forsket på plantene i havet, innså jeg at alt henger sammen. Alle dyr og planter er avhengige av hverandre. Hvis vi undersøker dette samspillet, tror jeg at vi kommer til å forstå mye mer av naturen i havet. Bra tenkt! Hallo, hallo. Dette begynner å bli ganske langtekkelig. Jeg vet ikke akkurat hva jeg skal gjøre. Jaha, er det deg? Jeg er her. Hallo? Kom hit, jeg er ferdig. Her er en rapport til deg. Den handler om hvordan planter og dyr hører sammen, og hvor lett det kan være å ødelegge balansen i naturen. Ja, nå forstår jeg virkelig hvor stor rolle det spiller hvis det fiskes alt for mye av ett fiskeslag. Det påvirker antagelig alt dyreliv i hele området. Hadde det ikke vært fint hvis vi kunne undersøke havbunnen fra overflaten? Jeg går og tenker på en slags oppfinnelse. Der vi kan sende ut et lydsignal og måle hvor dypt det er ved hjelp av ekkoet. Et ekkolodd, kunne vi kalle det. Høres ikke det smart ut? Ja, visst! Jeg er ferdig med rapporten! Oppfinnelsen er ferdig nå! Jeg kaller den for ekkolodd. Lodd, og den fungerer akkurat slik jeg hadde tenkt. Hallo? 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 Ikke dårlig, hva? Jeg har utstyrt kaptein Styrbjørns båt med ekkolodd nå, så neste gang dere reiser ut, kan dere jo teste det. Jeg kom til å tenke på noe da jeg studerte hvaler tidligere.
De lagde en masse lyder. Vi kunne forske mer på hvordan valer, og kanskje spesielt delfiner, bruker lyd. Det hørtes akkurat ut som om de pratet med hverandre. Jeg vil gjerne studere hvordan dyre- og plantelivet ser ut i de ulike områdene. Alle dyr og planter er nemlig mer eller mindre tilpasset til å leve i et spesielt miljø. Et område med sitt miljø og sine spesielle dyr og planter kalles for en biotop. Jeg begynner å forske med en gang! Perfekt! Med hjelp av ekkoloddet skal vi finne vraget etter Herman sin båt. Nå må vi bare fortsette. Vi må finne ut hvordan vi skal undersøke vraget når vi finner det. Nå som Doris har undersøkt hvordan næringskjeder fungerer, kunne det vært interessant å studere hvordan dyra i en næringskjede påvirkes av gifter og andre stoffer som vi mennesker bruker. Jep, da setter jeg i gang! Vi må skynde oss hvis vi skal redde han, Herman. Nå så Doris har funnet opp ekkoloddet, kan vi finne vraget etter båten hans. Men etterpå så må vi undersøke vraget. Jeg foreslår at vi prøver å lære opp en dykker som kan dykke ned og se på vraget. Men vi har knapt med tid. Nå har jeg forsket ferdig. Hei! Både forskningen og rapporten er ferdig. Det er bare å kaste seg over den. Hvis du vil, kan vi fortsette med denne forskningen og se nærmere på ulike biotoper. Hva synes du om det? Takket være det nye fine trykkkammeret vårt, kan jeg lage et kunstig trykk og forske på hva som skjer når et menneske dykker ned i havdypet. Jeg er klar til å sette i gang. Enig! Jeg begynner med en gang! Nå har jeg gjort det ferdig til! Velkommen ombord! Nå har jeg undersøkt hvordan gifter og overgjødsling gjør livet surt for dyr og planter i havet. Skremmende! Jeg forstår jo at gift ikke er bra, men jeg synes jo at gjødsel høres nyttig ut, eller hva? Og så ender det med at hele områder i havet dør. Oi, oi, oi. Hva skal vi begynne på nå, da? Vi har fått et oppdrag som går ut på å finne ei renne i havbotten. Når vi har gjort det, så må vi merke renna med bøyer. Det skal visst nok legges en elektrisk kabel der nede. Hvis alt går som det skal, så får vi bra betalt. Skip ohoi! Nå er det på tide å teste det nye ekkoloddet. Vi skal merke ut en strekning der en ledning skal ligge. Ledningen skal gå i en renne på minst 100 meters dyp. Følg med på ekkoloddet. Det må ikke være grunnere enn 100 meter der ledningen skal ligge. Legg ut bøyer i vattnet med jevne mellomrom.
ja, disse bøyene havner jo litt i hytt og pine. Nei, det er like bra å dra hjem igjen. Hallo, hallo. Ohoi. Ja, jeg vet ikke riktig. Skip ohoi. Det er ikke noe jeg kan gjøre. Nå har jeg forsket ferdig. Ja, jeg er ferdig og har en forskningsrapport til deg. Bak den ligger adskillige timers forskning i trykkammeret. Ja, nå vet vi en hel del om dykking. Nå synes jeg at det er på tide å bygge et anlegg der vi kan trene dykkere og kanskje forske enda mer på dykking. Ja, takket være forskningen på dykking, bør vi kunne lære opp dykkere nå. Det ville jo være utrolig bra for oss. For at vi skal kunne lære opp dykkere, må vi først bygge et eget opplæringssenter. Bare si ifra, så skal jeg se til at byggingen settes i gang. Jeg passer på at byggingen settes i gang. Jeg kom til å tenke på noe da jeg studerte hvaler tidligere. De lagde selvsagt. Hallo, hallo. Jaha, er det... Hallo der? Hei, jeg heter Ester, og det er meningen at jeg skal ta hånd om dette dykkeranlegget. Det er virkelig på tide. Kaptein Styrbjørn fortalte at vi må finne ut hva som har hendt med broren. Velkommen tilbake! Selvsagt må vi lære opp en dykker. Hvordan skal vi ellers kunne undersøke stedet der broren til kaptein Styrbjørn sank med båten? Nei, akkurat. Det er klart vi skal trene en dykker. Jeg begynner treningen med en gang. Heisa! Kom og se på rapporten. Jeg hadde rett. Hvaler prater faktisk med hverandre. Og delfiner bruker lyd på samme måte som ekkolodd. Ta en titt på det her. Jammen er dette interessant. Delfiner er kjempeflinke til å finne ting ved hjelp av sonarene sine. Tenk om vi kunne lære opp en egen delfin en gang. Det hadde vært gøy. Den kunne ha hjulpet oss med undervannsoppdrag. Det var visst noen som lurte på om vi kunne finne opp en ny smart måte å ta hånd om olje på oljeutslipp på. Jeg tror det finnes noen merkelige bakterier som gjør olje om til energi. De spiser ganske enkelt olje. Skal jeg ikke undersøke det litt nærmere? Ikke noe problem. Vi er ferdig med opplæringen. Sånn ja! Nå har vi trent opp en dyktig dykker. Han kommer til å være ombord på Styrbjørns skip, og han er klar for alt! Dykkerne mine er de beste som finnes.
Doris har jo studert delfiner og forsket på hvordan de prater med hverandre. Hva tror du om å bygge et delfinariumsjef? Det et stort basseng der vi kan trene en delfin. Når vi har bygd en delfintreningsmodul, får vi forsøke å finne en delfin som vil komme hit og trene med oss. Skal jeg begynne å bygge? Det oppfattet! Flott! Dykkeren kan undersøke plassen der Herman sin båt sank. Nå må vi finne han med ekkoloddet. Nå tror jeg at vi klare til å gå i gang med leidingen, og vi har ingen tid å miste. Nå som vi har fått både ekkolodd og dykkerer, har vi en mulighet til å finne Herman sitt fartøy. Vi må bare gi oss i vei så fort som mulig. Nå det bare tid og veien. Vi nå ved bøyen der vi fant vragrestene. De har drevet sydøst med vinden, så båten til bror min har mest sannsynlig sunket et stykke mot nordvest. Havbunnen ganske slette her, så det sannsynlig at vraget ligger der ekkoloddet viser at det grunt. Når vi tror vi har funnet plassen, så sender vi ned dykkerne for å undersøke området. Nå vi alt for langt nå! Jeg tror vi har kommet for langt østover. Ingen spor etter båten. Nei, dette nok feil sted. Jeg ser ikke noe spesielt her. Vi for langt vestover. Jeg tror vi kom for langt mot sydvest. Kaptein, jeg ser ikke noe spesielt her. Nei, nå vi alt for langt syd. Ingen spor etter båten. Kaptein, det ingen spor etter noen båt her. Nå vi for langt mot nordvest. Nå vi alt for langt nå. Det ser ikke ut til å være noe her nede. Nei, nå vi alt for langt syd! Kaptein, jeg ser ikke noe spesielt her. Kaptein, det ingen spor etter noen båt her.
Vi er for langt vestover. Nå er vi for langt mot nordvest. Jeg tror vi har kommet for langt østover. Vi har reist for langt mot sydøst. Jeg tror vi har kommet for langt mot sydvest. Kaptein, det ser ut som jeg på rett vei. Jeg begynner å undersøke. Kaptein, jeg på plass og begynner å undersøke bunnen. Jeg har funnet dykkeklokken. Den er brutt opp fra utsiden. Bomber og granater og svære orkaner! Det virker så Herman sin båt ble senkt med vilje. Dykkerkulen hans var brutt opp, og det førte mystiske spor derifra og ned i dypet. Hvem kan ha gjort noe sånt? Vi må finne en måte å komme dypere ned i havet på. Dykkerne kan jo ikke gå dypere. Vi må redde han, Herman. Jeg har på følelsen at han er der nede en plass. Skibohoi, det er ikke noe jeg kan gjøre akkurat nå. Delfinariet er bygd ferdig. Nå har jeg tatt... Sånn ja! Nå har jeg bygd et delfinarium! Neste trinn er å finne en delfin som vil komme hit og trene med oss. Nå som delfinariet er ferdig, mangler vi bare en delfin. Jeg kan lete etter en delfin som vil komme hit og trene med oss. Det burde ikke være så vanskelig. Delfiner liker jo å lære seg ting. Jeg skal nok finne en delfin til oss. Jeg hadde rett. Det går kanskje an å bruke bakterier for å bli kvitt olje som har lekket ut ved ulykker. Bra gjort! Det her er jo bare et eksperiment, men jeg tror nok at vi har kommet på noe som folk kan ha nytte av. Etter hvert kan vi kanskje utvikle bakteriene slik at de blir enda mer effektive. Da jeg forsket på fisker, kom jeg til å tenke på at de fleste fisker er perfekt formet for å ta seg fram i vann. Det kan vi kanskje lære noe av. Bra tenkt! Ohoi! Vi har fått en ny medhjelper! Hei, sjef! Nå har vi en delfin i delfinariumet, og den bare venter på å komme i gang med treningen. Du får gå og hilse på! Nå er det viktig at du passer godt på delfinen. Hvis vi trener den og sørger for at den trives, kommer vi til å få en dyktig medhjelper i prosjektet. Treningen må ikke være for vanskelig og ikke for lett. Når delfinen klarer et triks, belønner du den med en fisk slik at den forstår at den har gjort noe bra. Hvis det ble feil, kan du forsøke med et enklere triks. Etterpå er det viktig at du gir den mat og kommer hit ofte og hilser på slik at den ikke føler seg overlatt til seg selv.
Vi kan ikke trene mer nå. Delfinen er trøtt. Hallo, hallo! God dagen. Ja. Er det deg igjen? Vi kan ikke trene mer nå. Delfinen er trøtt. Hallo? Kom hit, jeg er ferdig! Nå er jeg ferdig! Jeg har undersøkt hvordan fisker egentlig holder seg svevende i vannet, og så har jeg undersøkt hvordan en fisk må være formet for at den skal kunne svømme ordentlig fort. Denne kunnskapen vil definitivt komme til nytte hvis vi skal bygge noe som skal ta seg fram gjennom vannet. Det er jo like bra å lære av dem som bor i vannet, eller hva? Selskapet Nordsjøens venner lurte på hva vi kan gjøre for at Nordsjøen skal få det bedre. Styrbjørn forsket jo på overgjødsling, og jeg har holdt på med alger. Overgjødslingen gjør at algene blomstrer mye mer enn normalt, og dette skjer titt og ofte i Nordsjøen. Hvis vi funderer litt på algeblomstringen, kan det jo hende at vi etter hvert kan komme med et forslag til hva som kan gjøres i Nordsjøen. Ikke noe problem. Hallo? Vi kan ikke trene. Hallo, hallo! Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Hallo, hallo! Hei igjen, sjef!
Hei, sjef! Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Jaha, er det deg? Kom og se på rapporten! Nå har jeg lært meg en del om algeblomstring. Det vil si hva som skjer når planten i havet blomstrer. Her er rapporten! Ja, det kan bli ganske ekkelt når algene blomstrer. Og det blir jo ikke bedre av en masse gjødsel. Jeg tipser Styrbjørn om hva vi har kommet fram til, så kan kanskje han finne ut hva vi kan gjøre for å forbedre vannet i Nordsjøen. Mangrovesump finnes ved tropiske kyster. Det er en ganske spesiell biotop med saltvannskrokodiller. Og en masse småkryp som trives i leiren. Jeg forsker gjerne mer på disse sumpene. Det virker interessant. Jeg begynner å forske med en gang. Se der, ja. Er du allerede tilbake? Nå som Doris har studert planter og algeblomstring, kan jeg forske på hva vi kan gjøre for å redusere forgiftning og overgjødsling. Det var jo Nordsjøens venner interessert i, eller hva? Jep, da setter jeg i gang! Er det deg igjen? Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Hallo? Ja, da har jeg forsket ferdig på mangrovesumpene og skrevet en rapport til deg. Mange mangrovesumper er truet på grunn av oss mennesker. På flere steder hogges det ned trær for å anlegge store rekefarmer i stedet. Da ødelegges samspillet mellom mangrovesumpen og korallrevene, og til slutt er både sumpen og revene ødelagt. Det er ikke så lurt. Vi kjenner til begrepet biotoper, og vi har lært opp dykkere. Vi kunne kanskje undersøke korallrev. Det er nemlig en ganske spesiell biotop med mange ulike dyr og vekster. Skal jeg sette i gang? Selvsagt! Hei, hei, sjef! Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Da var det sånn. Nå er jeg ferdig. Du kan vel se på rapporten før jeg sender den av gårde. Hæ? Ja, folk må faktisk forstå at det er dumt å slippe ut en hele masse med giftige stoffer i havet. Nå vel, jeg sender dette til Nordsjøens venner. Jeg håper de blir fornøyde. Ohoi! Er det du som kikker inn nå?
Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Nå jeg ferdig! Her alt klart. Jeg har studert korallrev. Både hvordan revene oppstår, og hvilke dyr som lever der. Når noen dykker ved et korallrev, kan de høre en liten, knasende lyd i vannet. Det alle dyrene som lever på korallene vi hører. Ja, da jeg vel klar til å begynne med noe nytt, eller hva? Da jeg forsket på trykk og dykking, kom jeg til å tenke på at vi kanskje kan bygge en båt som går under vannet. En undervannsbåt kan sikkert dykke mye dypere enn en dykker. Slik at vi kan fortsette å lete etter Herman, men vi må skynde oss. Jeg begynner å forske med en gang. Skibohoi. Hallo, hallo. Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Ohoi! Hei igjen, sjef! Velkommen tilbake! Hallo, hallo! Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Kom og se på rapporten. Ideen om undervannsbåter var toppen. Jeg har skrevet en rapport til deg for at du skal skjønne hvordan jeg ser for meg konstruksjonen. En ubåt akkurat det vi trenger for å kunne dykke ned og fortsette letingen etter Herman. Vi må jo redde ham! Jeg foreslår at vi bygger et verksted og forsøker å lage en ubåt der. Hvis vi bygger et verksted, bør vi kunne konstruere en ubåt der. Det nettopp det vi trenger for å redde Herman. Og vi får sikkert stor nytte av den i forskningen også. Ja, vi må skynde oss! Jeg passer på at byggingen av verkstedet settes i gang. Jeg hørte at en dykkerklubb litt betenkt på grunn av de giftige fiskene som finnes ved korallrev. Før vi kan hjelpe dykkerne, må vi nok lære oss litt om giftige fisker selv, eller hva? Enig! Jeg begynner med en gang! Jaha, er det deg? Hei, sjef! Hallo! Jeg ferdig med rapporten. Der du! Nå har jeg studert mange forskjellige giftige fisker. De kan se ganske ekle ut, kan jeg fortelle deg. Men det ser du jo selv i rapporten.
Nå kan vi nok til å fortsette å forsøke å lage en motgift til en del av disse fiskenes skumle gift. Da blir nok dykkerne i denne dykkeklubben kjempeglade. Skal jeg forsøke å finne en motgift til de vanligste fiskegiftene, slik at dykkerne kan være litt mindre bekymret når de dykker ved korallrev? Nå som vi har studert giftige fisker, burde det ikke være så vanskelig. Ok. Velkommen til... Hallo. Verste er bygd ferdig. Hei, hei. Det er jeg som er Ronny. Og det er vel meningen at jeg skal jobbe litt her i verste. Ja, ja. Vi får vel se hvordan det går. Doris forsket jo på undervannsbåter. Jeg kunne kanskje bygge en ubåt da, som kan dykke mye dypere enn en dykker. Da kan vi følge sporet som førte bort fra Hermans båt, ja. Hvis jeg klarer å bygge en sånn ubåt, da, det vet man jo aldri. Jeg får vel begynne å mekke. Du har vel hilst på en Ronny. Han jobber i det nye verkstedet. Tenk at vi har et eget skipsverft. Her på den lille øya vår, hæ? Er det du som kikker inn nå? Doris forsket på undervannsbåter, eller hva? Hvis du vil, kan jeg lære opp en matros som kan være med på en undervannsbåt hvis vi bygger en slik. Hva tror du om det? Treningen skal settes i gang øyeblikkelig. Hallo der, jeg holder på for fullt. Hallo? En suksess, akkurat som jeg hadde tenkt meg. Les rapporten, så får du vite mer. Ja, da kan dykkerne i dykkeklubben være litt roligere. Selv om de fremdeles må være forsiktige. Denne giften er ikke til å leke med. Ja, det var det. Hva skal vi gjøre nå? Vi ble jo kontaktet av et par leger som holdt på med medisiner. En måte å få fram nye medisiner på er å finne stoffer i naturen som hjelper mot sykdommer. Deretter forsøker man å lage stoffene på kunstig vis. Vi studerte jo dyrelivet på korallrev for en stund siden. Der skulle vi kunne lete etter dyr som produserer nye stoffer. Selvsagt! Ohoi! Ja. Jeg er ferdig med rapporten! Ok, nå er jeg ferdig med å samle inn ulike dyr fra korallrev. Det har gått bra. Jeg tror vi fant noen nye stoffer som kan være interessante for doktorene på sykehuset. Jeg håper de klarer å lage en medisin ved hjelp av fiskene som vi samlet inn fra korallrevet. Er det på tide å gjøre noe annet nå? Hallo, hallo. Jeg er ferdig her. Ja, det var det. Nå har jeg lært opp en ubåtmatros, og han er klar til å begynne å jobbe. Claude heter han, og han er en trivelig kar. Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Hallo, hallo. Jeg er ferdig. Hei, kaptein. Mitt navn er Claude. Jeg er en matros på denne ubåten. Kaptein Styrbjørn fortalte at båren hans har forsvunnet. Dere kan ta det med ro. Jeg er klar til å dykke ned til vraket og undersøke sporene som førte ned i dypet. Si bare fra, så dykker vi. Det funker. Jeg er ferdig med undervannsbåten, og den funker faktisk perfekt. Jeg håper vi får bruk for den sånn at jeg ikke har slitt forgjeves.
Jeg tenkte bare at hvis vi ville bygge en ubåt som kan ta seg ekstra dypt ned i havet, så er det nok en hel del vi må tenke på. Jo lenger ned man dykker, desto høyere blir trykket på båten, eller hva mener du? Skal jeg forske litt på hvordan vi må bygge for at ting skal stå imot trykket? Ja da. Nei, her skjer det. En ond! Hallo. Kaptein, velkommen tilbake. Kaptein, nå er det på tide med en fotoekspedisjon. Vi skal finne en spesiell alge og fotografere den. Alt er klart for dykkinget. Hva sier du? Nå skal vi fotografere planter. Vi må komme nærme, men det er viktig at vi ikke slår i bunn. Sånn skal det se ut. Veldig bra, min kaptein. Skibohoi. Er det deg? Velkommen hit, ja. Det var visst en dykkeklubb som lurte på om det går an å dykke dypere enn 40-50 meter. Hvis du vil, kan jeg tenke litt på det. Da blir de sikkert glade. Hva sier du? Skal vi sette i gang? Jeg setter i gang øyeblikkelig. Det er ganske helt. Min kaptein, du er alltid velkommen. Oui, kaptein. Vi skal tydeligvis finne en liten fisk og fotografere den. Det høres jo enkelt ut, men det er kanskje vanskeligere enn man tror. Nå skal vi finne en fisk som finnes her et sted. Vi må nærme oss forsiktig slik at vi ikke skremmer den bort, og så er det om å gjøre å få tatt et bilde av den. Sånn skal det se ut, kaptein. Man er trygg med deg ombord. Er det du igjen? Vi har fått i oppdrag å finne en delfin og ta et undervannsfotografi av den. Jeg er klar, kaptein. Er du? Det skal være en delfin i nærheten. Vi må nærme oss forsiktig og ta bilde.
kaptein, helt suverent. Det var et flott foto vi fikk tatt. Kaptein, velkommen tilbake. Aha, kaptein. Enda et fotograferingsoppdrag. Denne gangen skal vi finne en manet og fotografere den. Ubåten snart klar, kaptein. Jeg venter på ordre fra deg. Ok, kaptein. Nå gjelder det å finne en manet og deretter opptre rolig, slik at vi kan få tatt et bilde av den. Nei! Der vi fikk den lille geléklumpen! Perfekt! Min kaptein, du alltid velkommen. Jeg klar til å dykke ned til vraket etter Hermanns båt og følge de mystiske sporene som førte derifra. Det høres farlig ut, kaptein. Det kan jo være hva som helst der nede i dypet. Men du må stole på meg. Gi meg en kommando, så gir vi oss i vei. Sporene fra vraket slutter her. Vi må fortsette å undersøke området. Det noe mystisk på gang. Pass deg, kaptein. Det der en mine. Hvis vi rører den, det ute med oss. Se opp! En kanon! Kaptein, for en merkelig ubåt! Bare vent til giften ferdig! Da det jeg som bestemmer over hele verden! Ja, endelig! Der du! Takk for at du reddet meg. Var godt gjort å finne meg her nede, den der sleipe skurken skal nok få igjen. Han fortalte at han har brukt denne basen til å eksperimentere frem en ny, supersterk gift som han har tenkt å slippe ut i havet, hvis ikke alle mennesker i hele verden gjør som han sier. Han jo helt gal! Vi må få tak i ham og sette en stopper for de skumle planene hans. Han flyktet sannsynligvis til en annen base som ligger dypere nede, mye dypere enn vår ubåt kan gå. Kom igjen, vi må fortsette forskningsprosjektet slik at vi kan få fatt i ham. Hei igjen! Før vi kan gjøre noe her nede i basen, må vi nok gå igjennom nøye og lære oss alle metoder og alt utstyret som finnes her. Når vi har gjort det, kan vi forhåpentligvis sette i gang med ordentlig forskning. Bra, jeg setter i gang øyeblikkelig. Sonja! Da har vi funnet både Hermann og skaffet en undervannsbase til prosjektet. Det gjorde vi bra, kaptein. Jeg vet ikke riktig hva jeg skal finne på. God dagen. Ja, her det ikke spesielt mye å pusle med for tida. Vi må få tag i den der ekle skurken. Hvis han snakker sant, det jo forferdelig. Alt havvatten i hele verden kommer til å bli forgiftet. Men vi skal nok få tag i han. Han må jo ha tatt veien en eller annen plass, ikke sant?
Jeg burde spana på havbotten for å få tag i han, men jeg lurer på hvordan... Han er nok voldsomt djupt nede. Men det er ikke tilstrekkelig effektivt å bruke ubåten, ne? Hallo? Hallo? Ja, da... Ok, da har jeg undersøkt denne finfine undervannsbasen. Jeg har laget en kort rapport til deg. Ja, jeg begynner faktisk å like meg her nede. Hva skal vi gjøre nå, da? Jeg har sett merkelige små klumper på bunnen her. Lurer på hva det kan være. Jeg har tatt med meg noen sånne klumper, og hvis du vil, kan jeg undersøke dem litt nærmere. Hva tror du om det? Da setter jeg i gang. Forskningen er ferdig! Ja, jeg tror faktisk at forskningen kan være ganske nyttig. Du får ta en titt på rapporten, sjef. Ja, da vet vi hvordan vi må bygge for at en farkost skal kunne dykke ned på havets bunn. Men det blir nok veldig vanskelig å bygge en dyphavsfarkost. Kanskje nesten umulig. Men hva vet vel jeg? Ja, jeg vet ikke om det ville funke, men jeg kunne kanskje bygge en enda større ubåt nå som vi har lært oss litt av den første byggingen. En større ubåt skulle kunne dykke enda dypere, og... Dessuten skulle vi nok kunne utruste den med spesialverktøy, sånn at den kan arbeide under vann. Selv sagt, som du vil. Skibohoi. Her er det ingen... Nå har jeg fundert på hvordan et menneske skal kunne dykke ordentlig dypt. Du får ta en titt på rapporten og godkjenne den, så sender jeg den videre til dykkeklubben etterpå. Ja, det er jo tøft at det går an å dykke så dypt. Men det er nok ikke noe hvem som helst bør gi seg i fatt med. Det virker ganske risikabelt, synes jeg. Og det som er viktigst når man dykker, er at man ikke tar noen sjanser. Ja, ja, dykkeklubben blir sikkert glade når de får høre om dette. Jeg sender dem rapporten. Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Hallo der oppe. Jeg ferdig. Nå har jeg studert de der klumpene, og det viste seg at det var mineraler fra vannet som danner klumper på bunnen. Ta en titt på rapporten, så får du vite mer. Rart, ikke sant? Tenk at vannet er fullt av bitte små korn av metall. Og så danner slike knoller. Vi burde finne en måte å samle inn knollene på, synes jeg. Nå som jeg har undersøkt basen, tror jeg faktisk at vi skal kunne bygge den ut med et eget lite laboratorium. Det kan vi nok trenge. Tenk å ha to forskjellige laboratorier, ett på øya og ett her nede. Et nytt laboratorium. Det her skal nok gå bra. God dagen, ja. Jeg vet ikke riktig hva jeg skal finne på. Nei, men her... Anroper hovedbasen. Undervannslabben er ferdigbygd, og jeg er klar til å sette i gang. Heisan. Velkommen til den nye undervannslabben. Jeg heter Kostas, og det er jeg som skal styre spakene her nede. Skal vi sette i gang med noe nå? Herman viste meg en ødelagt robothei som lå i basen. Her i den nye labben har vi så bra utstyr at jeg kan plukke
plukke fra hverandre haien og finne ut hvordan den fungerer. Vi kan kanskje kartlegge robothaiens svake punkter og finne ut hvordan vi skal beskytte oss. Her skal det forskes. Du har vel tatt en titt på vårt nye, elegante undervannslaboratorium og sagt hei til Kostas? Det er hyggelig med litt selskap her nede, må vite. Ohoi! Det er ikke noe å gjøre her. Hei, kaptein. Ubåten er klar. Velkommen til den nye store ubåten vår, kaptein. Ronny har sagt at han kan lage forskjellig utstyr til oss, slik at vi kan gi oss ut på spesial oppdrag. Jeg lengter etter et oppdrag, kaptein. Claude er alltid beredt. Det gikk, tenk deg. Den store ubåten funker akkurat som den skal. Da får jeg kanskje bygge litt spesialutstyr til den. Ja, om jeg får det til er jo en annen sak. Ja, dette funker kanskje ikke. Men jeg tenkte at det kunne være kjekt å ha en liten ubemannet robot-ubåt som styres fra overflata. Hvis du vil, kan jeg undersøke saken litt nærmere. Ja, ja, vi får håpe dette går bra. Hei, sjef! Her... Kaptein? Jeg... Anroper hovedbasen. Jeg er ferdig. Nå har jeg skrudd fra hverandre den robothaien som lå her. Det er en uhyggelig oppfinnelse, det kan jeg si. Her er rapporten. Robothaiene er kjempefarlige for oss. Ubåtene våre tåler ikke en sånn eksplosjon, da er løpet kjørt. Men nå synes jeg vi burde pønske ut en måte å beskytte oss mot haiene på. Du bør prate med Ronny, kanskje han har noen gode ideer. Det blir jo litt kjedelig her nede når det ikke er noe å gjøre. Ohoi! Nei, her skjer... Hallo! Hallo? Nå er jeg ferdig. Nei, sjef. Nå er jeg forsket ferdig, og det var ikke så vanskelig likevel. Du får ta en titt på rapporten. Ikke dårlig, jeg. Det ville vært moro å bygge en sånn greie i gang. Men det er klart. Det er kanskje alt for vanskelig. Hva skal vi gjøre nå? Nå som Kostas har undersøkt en sånn der robothai, da burde vi kunne klare å finne opp et våpen sånn at vi kan beskytte oss mot robothaier, da. Men det er nok kjempevanskelig. Hvis du insisterer, kan jeg jo alltid forsøke, men jeg lurer på om det går. Det er jo så slu, sånne haier. Ok, som du vil. Er det deg? Velkommen hit! Det er ganske... Skiboy! Det er... Det blir jo litt... Hallo, kaptein! Jeg er klar! Kaptein, jeg vil ut på oppdrag! Jeg klarte det! Jeg kom på hvordan vi kan beskytte oss mot robothaiene. Vi utstyrer ubåten med torpedoer som gir haien et elektrisk støt når torpedoen treffer. Da blir det kortslutning i robothaiens maskineri, og så eksploderer han av sine egne sprengemner. Smart, eller hva? Da håper bare at det funker. Ja. Vi kunne vel kanskje utruste ubåten med spesialverktøy, sånn at den kan reparere ting under vann, men det virker vanskelig. Ja, jeg kan jo alltid gjøre et forsøk, men man vet jo aldri. Ja, ja, jeg får vel begynne å bygge da.
Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Ubåten har fått nytt utstyr. Hallo, kaptein. Her. Nå har jeg bygd ferdig og gjort noen småtester på reparasjonsutstyret. Det funker faktisk. Med dette utstyret kan ubåten reparere ting langt ned i havet. Tenk at vi klarte det! Doris har jo undersøkt hvordan et dyr eller maskin skal se ut for å ta seg enkelt fram gjennom vannet. Jeg tenkte at vi kunne gjøre noen små forbedringer på ubåten, sånn at den blir raskere under vann. Dette blir veldig vanskelig. Kanskje like bra å blåse i det. Eller hva sier du? Jeg begynner vel å mekke, da. Skip ohoi. Her er det ingenting å gjøre. Jeg har... Hallo? Hallo, kaptein? Er det du igjen? Ja, dette var jo ikke så grusomt vanskelig likevel. Nå er ubåten raskere, så nå blir nok Claude glad. Jeg har jo studert fjernstyrte roboter og undersøkt hvordan vi skal bygge for å kunne dykke ordentlig dypt ned i havet. Hvis vi kombinerer forskningsresultatet, kunne vi bygge en fjernstyrt dyphavsrobot. Den skulle kunne dykke helt ned i dyphavsgropene, mens vi er igjen oppe på overflaten. Men det er kanskje en dum idé. Ikke noe bry seg om. Ok, som du vil. Velkommen tilbake. Ah, oui. Dette er en vrien oppgave. Vi har fått i oppdrag å dykke ned til en gassledning som lekker, for å reparere den. Hvis vi klarer oppdraget, får vi en masse penger, kaptein. Først må vi finne gasslekkasjen, og deretter må vi reparere den med det nye reparasjonsutstyret vårt. Vi må gjøre det når det ikke pumpes ut gasset. Og passe på, det kan være flere lekkasjer. Vi må nærmere. Det lekker kanskje på flere steder. Det er vanskelig å komme til. Kjør nærmere. Vi må komme. Det kan være flere lekkasjer. Vi bør nok lete etter flere gasslekkasjer. Det er vanskelig å komme til. Endelig! Alle lekkasjene er reparert. Strålende! Min kaptein? Julia? Det var ikke verst. Sjef, nå har vi en dyphavsrobot, og den er i toppform. Nå kan vi sende den ut og la den undersøke havbunnen i ro og mak. Hva sier du til det? Jeg tenkte at hvis vi kunne sette et sånn redningsutstyr på ubåten, så kunne den ta hånd om ting som var synke og løfte dem opp til overflata. Ja, det var bare tanke. Kan hende at det ikke funker, hva vet jeg. Men hvis du vil, så kan jeg jo selvsagt forsøke. Ja, ja. Jeg får vel begynne å bygge, da. Jeg vet ikke riktig hva jeg skal finne. Prosjektet går skikkelig framover, bare på grunn av deg. Den fjernstyrte dyphavsroboten kan undersøke store områder på havbotten for oss.
Kanskje vi kan finne den usle skurken på den måten. Hei, jeg trodde ned. Det er ikke så mye å gjøre her for øyeblikket. Oi da, det er ikke hver dag du kikker innom her. Jeg tenkte at vi burde bygge et anlegg som kan samle sammen manganknoller og ta vare på dem. All forskningen koster jo en masse penger, men hvis vi samler inn mineraler og selger dem, kan vi jo tjene noen kroner også. Dette skal nok gå bra. Nytt utstyr på plass. Jeg håper du kommer med et oppdrag, for her... Ja, sjef. Dette gikk faktisk veldig bra. Jeg var litt usikker en stund, men nå det nye bergningsutstyret klart til bruk. Sånn ja, da var anlegget for innsamling av mineraler ferdig. Hvis vi finner et bra område med dyphavsroboten, kan vi sende den nye knollskurtreskeren som samler sammen manganknollene. Siden tar vi hånd om mineralene i det nye anlegget vårt. Det ikke så mye å gjøre. Kommer du tilbake? Aha! En gifttønne har rullet over bord fra et fartøy. Det viktig at vi finner tønnen før giften lekker ut. Deretter må vi bruke gripearmen og plukke opp tønnen. Det høres ikke enkelt ut, men jeg klar. Nå må vi finne tønnen med giften og få tak i den med den nye fine gripearmen. Deretter skal tønnen opp til overflaten. Der den! Stig opp sakte, kaptein. Nå må vi stige. Forsiktig. Formidabel, kaptein. En perfekt redning. Hallo, sjef. Som du ser, det ikke så mye å holde på med nå. Ohoi. Det ganske hei. Neimen, hei! Det blir jo litt kjedelig her nede. Det jeg. Min kaptein, vi har fått i oppdrag å berge en skatte. Hvis vi finner skattekisten og får den opp til overflaten, får vi en del av skatten. Et sted i nærheten skal det finnes en skatt. Vi må få tak i den med gripearmen og få den opp til overflaten. Ubåten skadet!
Der kisten! Stig opp sakte, kaptein. Suverent. Håper det mange verdifulle ting i kisten. Min kaptein? Hallo, hallo! Ja, for øyeblikket her. Jeg tar det ganske. Ja, ja. Hallo, hallo! Velkommen hit! Selvsagt, sjef! Se hvem som har kommet hit! Hei, sjef! Nå... Som du ser har det kommet en ny delfin hit. Nå gjelder det å ta godt vare på den, slik at ikke den også rømmer. Prat med den ofte og gi den passe med mat og trening. Da kommer den til å stortrives. Vi kan ikke trene mer nå, delfin. Hallo, kaptein? Bomber og granater og svære orkaner. Nå må vi holde hovedet kaldt. Den fjernstyrte dyphavsroboten har funnet basen til den der uslingen. Nå tror jeg at vi er klare til å gi oss i vei og leide. Vi har ingen tid å miste. Men... Jaha, er det det? Det er ikke noe å gjøre. Er det deg igjen? Vi kan ikke trene mer. Kaptein? Ja, så. Det er sjefen som kikker innom. Det var en stund siden sist. Nå som jeg har bygd en stor ubåt og dessuten forsket på hvordan vi må bygge for å dykke ordentlig dypt, kunne vi kanskje fortsette å forske litt på dyphavsubåter? Skal vi noen gang kunne bygge en ubåt for ordentlig store dyp, må vi nok vite mer først. Men det er kanskje unødvendig. Kanskje vi skal blåse i det. Var bare en tanke, altså. Ok, som du vil. Hei igjen, sjef! Bye.
Vi kan ikke trene. Jeg tar det ganske rolig nå. Hallo. Akkurat nå det ikke mye å gjøre her. Skiboy. Ai, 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 ai. Hei og velkommen! Vi kan ikke trene mer nå, delfin. God dagen. Ja. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Vi kan ikke trene mer nå. Delfinen er trøtt. Hallo, hallo. Nei, her skjer. Hallo. Det er ikke så mye å gjøre. Nå jeg ferdig, tror jeg. Hei, sjef. Nå jeg forsket litt på dyphavsubåter. Du får ta en titt på rapporten, så får vi se om vi kan ha noe nytt av det. Ja, det var det. Det er kanskje en dum idé, men nå kunne vi jo prøve å bygge en egen dyp av subåt. Nå som vi har forsket på dyphavsubåter, kan jeg forsøke å bygge en egen dyphavsubåt, en splitter ny ubåt som kan dykke flere tusen meter ned i havet. Men det kan jo hende at det er alt for vanskelig. Det er kanskje ikke verdt et forsøk engang. Jeg får vel begynne å mekke. Hei, jeg trodde nesten at du var lei av meg. Vi kan ikke trene mer. Ja.
det ganske rolig. Hallo, akkurat nå det ikke så mye å gjøre her. Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Jaså, der er du! Jeg begynte nesten å lure på hvor du ble av. Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Jeg klar. Dette den nye dyphavsubåten, kaptein. Han Ronny ikke tapt bak en vogn. Han kan virkelig trylle med verktøyene sine. Bare si fra, kaptein, så setter vi i gang. Nå kan vi uten problemer dykke flere tusen meter ned i dypet. Tenk at det gikk! Jeg bygde en dyphavsubåt, og Claude sier at den fungerer akkurat sånn jeg hadde tenkt. Nå kan vi dykke kjempedypt. Ja, selv om det jo litt ekkelt. Dere må love å ikke bli sinte på meg hvis den kollapser. Torden og granater! Dyphavsubåten nettopp det vi trenger. Nå vi godt rustet til å finne basen til den der uslingen. Men før det må vi tenke på de sluvåpene hans, disse haiene og minene. Vi må jo kunne forsvare oss. Det ikke noe å gjøre her. Hør med de andre i stedet. Det du igjen? Jeg klar til å dykke ned til den der skurken og fange ham. Det kan være både vanskelig og farlig, men jeg klar. Å nei, kaptein, det alt for mange miner i vannet. Vi må bli kvitt dem på et vis. Ai, vi kjørte inn i minen. Jaha, der har vi deg igjen. Takk for sist. Ubåten jo helt vræka. Ja, det takk av det. Ja. Jeg antar at det jeg som skal reparere den, eller? Ja, jeg får vel begynne å bygge, da. Neimen, hei! Det du som kikker innom?
Vi må jo komme på en måte å bli kvitt de uhyggelige minene på, eller hva? Jeg tror at vi kan lage et spesialutstyr som vi setter på delfinvennen vår. Det er selvsagt viktig at vi har trent den godt, men siden minene bare reagerer på metall, skulle jo delfinen kunne komme nærmere og klippe av kjettingen, slik at minen flyter opp til overflaten. Det er vel ganske smart. Ok, sjef. Her er det ingenting å gjøre. Skiboy, hei. Jaha, er det du som hilser på her nede i dypet? Ja, vi befinner oss jo her nede på havets bunn, og da er det vel like bra at vi studerer havbunnen litt nærmere, eller hva? Jeg tenkte vi kunne undersøke hvordan dyrene kan overleve her nede. Jeg begynner sporen streks. Hallo, akkurat nå er det ikke mye å gjøre. Ubåten er fikset. Kaptein, jeg vil ut på oppdrag. Nå har jeg reparert ubåten. Ta det litt roligere neste gang, ok? Se på dette! Sånn ja! Nå har vi mineryddingsutstyr som vi kan sette i en sele på delfinen. Det hele kommer til å fungere omtrent som jeg har tenkt meg. Delfinen svømmer fram til en mine og klipper av kjettingen med en sterk tang som er festet i en sele på ryggen. Ha! Lang nese til den der typen som vil forgifte vannet! Ok, jeg setter mineryddingsutstyret på delfinen og sender ham i vei. Jeg begynner å lete med en gang. Nå eller aldri, nå er det på tide å dykke ned til giftskurken og vise han hvor skapet skal stå. Akkurat! Jeg skal nok vise han at han kan ikke tulle med havet som han selv vil. Alle mann på dekk! Klar til angrep! Er det du igjen? Hallo, sjef! Som du ser, er ikke så mye å holde. Sånn, ja! Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Rolig, jeg er snart ferdig. Hallo der oppe. Jeg er ferdig med å forske. Jaha, da var jeg ferdig med mine studier av havbunnen. Jeg har til og med skrevet en rapport til deg. Det virker ikke så gøy å være fisk og leve nede på havbunnen, eller hva? Skal vi gjøre noe annet nå? Er det deg? Det var ikke dårlig. Kostas har jo undersøkt hvordan det er for dyr og planter å leve så langt nede i havet, eller hva? Jeg tenkte at vi kunne fortsette forskningen og studere hvilke dyr som egentlig lever her nede, eller hva sier du? Da setter jeg i gang. Kaptein, velkommen tilbake! Det er ikke noe å gjøre her. Jaha, er det deg? Hei, sjef! Hei igjen. Ja, jeg undersøker gjerne de stedene med varmt vann som den professoren hadde oppdaget. Vi befinner oss jo allerede nede på havets bunn. For oss blir det nok ikke så vanskelig å finne ut mer om dette. På tide å sette fart. Jeg har nettopp satt i gang her, og jeg håper at alt skal gå bra. Min kaptein, du er alltid velkommen. Nå er det på tide å finne en dyphavsfisk. Hvis vi klarer å fotografere fisken, kommer vi til å få penger. Få penger for å kjøre ubåt. Det høres ut som en strålende forretningsidé.
Nå skal vi finne en fisk som finnes her nede i dypet. Vi må nærme oss forsiktig slik at vi ikke skremmer den bort og får tatt bildet vårt. Kaptein, olala, det var et herlig bilde vi tok. Kommer du tilbake? Velkommen tilbake. Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Hallo der oppe. Jeg ferdig. Sånn ja, da jeg ferdig med forskningen. For noen merkelige dyr det finnes her nede. Her rapporten. Nå vet vi mer om dyrene som har tilpasset seg et liv her nede i det mørke, kalde vannet. Usj, jeg virkelig glad for at vi har denne fine, varme basen. Hallo der opp. Ha, jeg fant slike steder med varmt vann her nede, og det viser seg at det er vann som varmes opp av lavaen langt nede i jordkloden, og som deretter sprutes ut i det vanlige havvannet. Du må lese rapporten. Ja, flott, ikke sant? Hele dyresamfunn som ikke trenger dagslys og planter for å leve. Alt som trengs er de underlige bakteriene lengst nede i næringskjeden. Jeg sender i vei rapporten til professoren. Han blir nok imponert av forskningen vår. Ja, for øyeblikket. Er det deg? Min kaptein, du er... Kaptein! Det er ganske ro. Det blir jo litt kjedelig. Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Dra på lopphavet. Fint folk på besøk. Takket være undervannsbasen har vi fått studert de merkelige dyrene lengst nede i havet. Hvis vi tenker oss litt om å huske forskningen på sjøuhyrer, kan vi kanskje komme på noe som professor Fleckmann sikkert er interessert i. Jep, da setter jeg i gang! Jeg vet ikke riktig hva jeg skal finne på. Da var det ferdig. Jep, nå har jeg noen teorier om hvordan noen av røverhistoriene om sjøuhyrer kan ha oppstått. Det burde interessere professor Fleckmann, men først får du ta en kikk. Ja, vi kan jo ikke være helt sikre på dette, men jeg håper professoren blir fornøyd med teoriene våre. Jeg sender rapporten til han nå. Kommer du tilbake? Kapitän, vi står foran et av våre vanskeligste oppdrag. Hvis vi ikke får fatt i den der skurken, kommer han til å forgifte alt vannet i hele verden. Det må ikke skje. Vi må greie det.
Se der! Vår venn delfinen har gjort jobben sin. De fleste minene borte. Nå står det på oss, kaptein. Forsiktig, kaptein! Hvis vi rører haien, det ute med oss! Ai, ai, ai! Vi ble truffet av gassen! Ja, ubåten jo helt vraka. Ok, som du vil. Delfinen virker utlært nå. Bra gjort! Kaptein! Ubåt! Min kapitän! Hopper, det går bedre nå. Vi må ikke mislykkes. Til angrep! Se, kaptein! For en kjempestor base! Vi kommet riktig! Dere kommer aldri til å ta igjen den lynraske båten min! Hva? Nei! Forsyne meg, det gjorde du bra!